kommer gjengen som skal kjempe om medaljen, i hvert fall slik det ser ut nå. Se, Frode føre, og Anders bak, eller noe sånt. Ja. Det først inn på oppløpet, gutter! Og Frode går forbi hele feltet, se her! Og Thomas! Ja, det to nordmenn først. Med to norske medaljer blir ikke det da. Jo da, det temmer igjen. Veldig jemt da, jeg tror Frode foran. Nei, Thomas, tror jeg. Nei. Det på millimeter. Har dere samme skostørrelse? Ja, ja, faktisk det. Jeg gikk med klassisk skoen til Thomas på 15 kilometer, så det faktisk helt likt. Meget godt fornøyd med to sølvmedaljer. Ainsi prend fin la cérémonie de remise des bouquets.